Abonnementstjenester får stadig mer fotfeste i flere bransjer. Vi abonnerer på biler, middager, serier og musikk. Det er tydelig at forbrukerne ønsker seg enkle, fleksible og mer personlig tilpassede tjenester. Og nå, like før jul, kastet Espresso-hals seg på bølgen og ble først i Norden med kaffeabonnement. Tjenesten gir deg så mye kaffe du ønsker for en liten sum hver måned. Og er skapt for å møte endret brukeradferd. For når stadig færre slår seg ned i kafélokalene, så kan man bruke appen til å forhåndsbestille kaffe og ta den med seg på farten. Selv om tjenesten er enkel å bruke for kundene, så er det ikke bare å lansere et slikt abonnement. Det krever at selskapet har lagt til rette for å ta i bruk nye forretningsmodeller, og spesielt at de har god kontroll på data. Selskaper som lykkes med dette, står i en unik posisjon til å glede kundene sine ekstra mye. Så la 2021 bli året for å utforske innovasjon i produkter og tjenester.